Hei og velkommen til episode 7. Temaet i dag varsling. Mitt navn Torfinn Johansen. Jeg spesialpedagog med master i psykososiale vansker. Jeg har observert mobbing på skolene og har en del erfaringer selv. Først må det nevnes nok en gang at barnet blir en varsler på grunn av samvittighet. Barnet godt oppdratt, i mange tilfeller med en aleneforelder. Varslere som et kjært barn, og kjære barn har mange navn. Snitcher, sladrer, tyster, plaprer osv. Et barn som varsler sier ifra om noe på grunn av samvittigheten. Ofte kan det være at de varsler på at noen plages. De tar med andre ord rollen som en sosial støtdemper for noen andre. Små barn som varslere har en indre konflikt mellom lojalitet til gruppen og en abstrakt lojalitet til loven. Barn flest har lojalitet til gruppen, ikke til loven. Definerer gruppen at varsleren illojal, starter manipuleringsteknikkene dere lærte om i episode 1. De blir flinkere og flinkere for hvert år som går. Rundt 4. klasse blir det synlig at mobbing har oppstått. Jeg går inn i voksenverden. Mekanismene de samme som hos barn. Det på skolen de lærer dette. Blir glimrende til å skjule det og bruke strategiene hele livet. Skoleloven sier at en skal si fra hvis noen blir plaget. Skoleloven laget på en slik måte at de som følger den blir straffet. De som følger loven om lojalitet blir belønnet. De voksne tror de definerer verden gjennom loven, men det gjør det ikke. Superloven om lojalitet går overalt. Uavhengig om det barn eller voksne. Nav-ansatte bruker det. Barnevernet bruker disse teknikkene. Hele offentlig sektor bruker det. Mobbing en suksessstrategi. La det ikke være noe tvil. EU har definert varslere som velferdsstatens beskyttere. Arbeidsmiljølovens paragraf 2a sier at det lov å varsle, og paragraf 2a-4 sier at det ikke tillatt med gjengjeldelse. Det en lov som en vits. Når dommere dømmer, trenger de noen som bekrefter historien. Varsleren vil sjelden finne støtte av noen, så det vil ofte bli dømt i varslerens disfavør. Stanley Milgrams forskning hevder at 61–66% av menneskene følger flokken uansett. Det bare 35% som har evnen til å si imot lederen. Det her vi finner varslere. Et eksempel som har versert i media at et politikontor har svikt i rutinene sine og låser ikke våpenskap. Men en varsler må være klar over at responsen vil ofte være at varsleren lyver. Når påstanden om løgn oppstår, starter arbeidet med å skaffe seg støtte. I rettsvesenet eller hvor som helst i samfunnet det så mange mennesker som lyver at menneskesyken trenger noen som kan bekrefte påstanden før de tror på varslet. En varsler stort sett ofte alene om å varsle. De fleste mennesker har lært at varsling veldig dumt, fordi de psykiske belastningene etter gjengjeldelse så store. Så når dommere for eksempel søker bekreftelse andre steder, og ingen kan bekrefte, vil de ikke tro på varsler. De vil tro på grupper som støtter hverandre, framfor det ene individet som har sagt ifra om uverdige eller uheldige forhold. La oss gå litt i dybden på dette. For hva det som skjer? Det varsles på sak. Det ønskes endring i rutiner. Det ligger abstrakt sakstenkning i hodet på varsleren. Det subjektiv tenkning på varslerofferet. I politihistorien tidligere var det
om noe så enkelt som å låse et våpenskap. Begynn å låse skapet, tenker jeg. Verre er det ikke. Men det finnes et selvrapporteringssystem om avvik som ikke får konsekvenser. Hva vi ønsker er jo at sikkerheten er på topp. Når mennesker svikter i rutinene, må vi se på faktorer som kan endre rutinene der det svikter for å få korrekte rutiner og høyere sikkerhet. Den som blir varslet på, tar saken personlig, altså er subjektiv. De definerer varsleren som ond. Det er en varsling på meg som person, i stedet for handlingene mine. De samler sammen grupper for å varsle tilbake, og til slutt kjøre saken i rettsvesenet for å gi personen sparken. Dette er virkelig et storm i en vannglass. Frykten for å miste jobben er så stor at mennesker er særs opptatt av å ødelegge mennesker som varsler psykisk og fysisk. Vi kan si at det er pengepungen som styrer. Men det er også et ris bak speilet. Mennesker som bestemmer og oppdager dette, vil starte å jakte på alle mennesker med svakheter. Ved å ikke låse våpenskapet har du menneskelige feil. Det kan vi ikke ha i offentlig sektor, liksom. Flokkmenneskets evne til å lukte blod og starte jakten på avvikere er enorm. Spørsmålet er bare om det er varsleren eller varslerofferet som blir byttet. Tilbake til barneskolen. Nå er læreren dommeren, og gruppene bekrefter hverandre og går hardt ut for å ødelegge barn som er varslet. De varsler tilbake på alt smått og stort. I ballbingen kjører de på som skuespiller for å manipulere lærere, for at det skal bli tatt affære mot voldelige fotballspillere. Et mobbeoffer kan ha blitt slått. Når de tar igjen, spiller barna skadet, roper høyt og skaffer oppmerksomhet. Men for de som følger nøye med, vil se manipuleringene. Hvordan skal du forstå hva som egentlig har skjedd? Du skal se på gruppene. Hvem er i grupper, hvem er ikke? Ofte er det gruppenes teknikker for å manipulere deg som lærer du må se etter. Ballbingen er altså stedet, der albuer går hit og dit, og noen treffes. Varslerhevnere forandrer reglene slik at regelstyrte barn ikke skal forstå dem. La meg begynne på begynnelsen. Et barn har en lang varslerhistorikk bak seg. De andre bedriver varslerhevn. Når barnet som varsler blir truffet med albue og får vondt, kommentarer som «reis deg opp», «pyse», er helt normalt. Skjer det samme andre veien, så spiller varslerhevnerne død eller alvorlig skade. Hva skjer nå? Jo, læreren reagerer på voldelig atferd. Mobbeoffere reagerer ofte med frustrasjon, altså stress, som strekker balansen mellom frontallappen og amygdala til det ytterste. Mobbeoffere må virkelig holde igjen og bruke dager på å komme seg igjen ned på jorda. Ofte er det en periode med lite sosial samhandling, mye PC-bruk i selvterapi, og for å få amygdala til å roe seg. Og samtidig roe ned det sympatiske nervesystemet. Så det parasympatiske nervesystemet kan ta over, og barnet kan finne seg selv igjen. La oss trekke inn et velkjent psykologisk fenomen, uoppmerksomhetsblindhet. Gå på YouTube, søk på Monkey Business Illusion, og følg instruksjonene. Når du har sett videoen, må du selvsagt tenke, klart det finnes slik for andre sanser også, ikke bare synet. Har du noen gang sett en fotballkamp der en del spillere har problemer med at det ikke er bevissthet rundt alle kroppsdeler til enhver tid? Når de er så fokusert på ballen, altså. Unge har sjelden utviklet en stor bevissthet av hvor albuene er, om det ikke er i manipuleringsformål. For lærere som er oppe i slike situasjoner, se etter grupper som varsler. Grupper er et kjennetegn på varslerhevn.
La oss se på en annen situasjon. En elev som spiller Minecraft i timen. Hva skjer i hjernen? Hjernen brukes, og barnet blir lykkelig. Kanskje er det en reaksjon og en handling mot stress. Selvterapi. Effektiv, midlertidig og uskadelig selvmedisinering. Men det er ikke det vi forventer av elevene i timene. Reaksjonen bør være mild, som legger bort dette. Men legg merke til hvem som har varslet. Det er nøkkelen til å forstå gåten på hva som egentlig skjer. I situasjonen som har ført til denne varslingen, Per plager Anna. Hva gjør Per egentlig? Per skaper stress hos Anna. Varsleren beskytter Annas syke. Først ved å støtte Anna ved å varsle for å få slutt på atferden. Men det kan også gi en følelse av å føle seg beskyttet. En venn som passer på en. Selv om de ikke er venner i realiteten. En reduserer Annas stress og opptrer som en sosial støtdempingsmekanisme. Disse to situasjonene har to helt forskjellige formål. Den ene beskytter den andres syke. Den andre dreier seg om å få statusen ned hos den opprinnelige varsleren, slik at det blir mindre troverdig neste gang de varsler. Det åpner også for at læreren i større grad kan dømme. Dere er like gode. Det er selvsagt ikke sant. Formålene er helt ulike. For den som snakker sant og har det som en del av ens identitet, vil oppleve stress når det likevel blir definert som løgn. Å ikke bli trodd når man snakker sant, er ufattelig vanskelig. Barn kan bli svært opptatt av å finne ut hva de gjør galt, siden de ikke blir trodd. De kan bli desperate på å finne løsninger, men det er vanskelig. Bakgrunnen for at de blir så opptatt av dette, er at de er godt oppdratt i riktig og galt gjennom intensiv parenting. Skolen ønsker at de skal varsle, men likevel blir de ikke trodd, fordi skolen som dommer trenger bekreftelse av andre. Det er noe absurd over skolereglene. Misforstå meg ikke. Skolen bryr seg om reglene, men bare når det kan bekreftes. Men når varslermekanismen ofte er ensom, basert på dårlig samvittighet eller empati, blir konklusjonen ofte basert på at varslingen må kunne bekreftes. Når den ikke kan bekreftes fordi ingen vil, dømmes det motsatt vei. Psykisk vil det bli enorme utfordringer. Det er et spenningsforhold mellom foreldrenes oppdragelse, jeg er god, versus andre barns oppdragelse, jeg er ond. Det vil forekomme stor frustrasjon over at de vet at de handlet riktig, men likevel definert til å handle feil. Dette vil gå over til et mønster der de etter hvert ekskluderer voksne og enten tar politirollen selv og håndterer problemene selv med vold, eller faller ned i et dypt hull hvor de ikke lenger ønsker å være på skolen. Når det oppstår vold, vil eleven oppleve at det ikke er tillatt å stå opp for seg selv. Noen vil knekke sammen, andre vil tråkke på gasspedalen. Noen må beskytte disse elevene. Men politikerne våre er ikke så opptatt av det, dessverre. Hvis en skal komplisere varslerhevn, drar en inn flere klassenivåer. På småskolen kan nettverkene gå på tvers av klasser, og de eldre rekrutterer folk inn i gjengene mot varsleren. De små barna fanges inn i et nettverk hvor de først og fremst kopierer atferd, hvor det dreier seg om å sabotere lek for en definert varsler, for eksempel. Om de leker gjemsel og har funnet et godt gjemmested, men likevel blir funnet med en gang, fordi andre forteller høyt om hvor denne eleven befinner seg. Lek er i utgangspunktet moro, lek er gøy, lek er masse gode følelser, som barn mer enn gjerne saboterer når mennesker er definert som onde.
Uten legitimering av sabotasje kan ikke barn ha muligheten til å holde på sånn. Dette fører til trening på å legitimere andre mennesker som onde. Dette fører igjen til internalisering og automatisering av handling. Når mennesker over hele landet driver med den samme treninga og senere vokser opp og får viktige stillinger i offentlig sektor, da er treningen i å definere andre mennesker som søppel komplett. Det er derfor vi får en offentlig sektor som i dag. I media ser vi at Nav behandler folk som søppel. Politikere definerer rusmisbrukere som søppel. Eldre har ikke råd å kjøpe mat. Og forskning viser at hjelpepleiere låner eller gir ut penger for at eldre skal ha råd til mat. Dette er gjennomgående og systematisk. Intelligente barn uten de beste sosiale ferdigheter er definert som noe mindreverdige. Enten må de gå inn i negative sosialkonstruktivistiske samhandlingsstrategier som mobbing, sladder eller nedsnakking, for å unngå å være sosial. Eller unngå å være sosial. Barn med for eksempel bare mor som oppdrager, som oppdras veldig godt ved trening av frontallappen og opparbeidelse av integritet, vil i en del tilfeller velge å la være å være sosial fremfor å delta i negative sosiale samhandlingsstrategier. En liten diskusjon jeg hadde med en nabo rundt dette temaet. Han var alenefar en periode for sine 2 jenter. Han fikk et nytt forhold og en stemor til jentene. Han sammenlignet disse 2 livssituasjonene med hverandre og fortalte: Jentene mine hadde ingen ankeinstans da jeg var alenefar. Jeg var mye mer bestemt da jeg var alene enn når vi var 2 oppdragere. Vi lærte av hverandre hele tiden, og var jeg for bestemt, var det alltid en ankeinstans på beslutninger, og motsatt om hun var for streng. Denne lille historien bekrefter min hypotese om at aleneforeldre skaper i større grad regelstyrte barn. De blir mindre fleksible fordi foreldrene bare ønsker å oppdra gode barn. Det kan være vanskelig å se seg selv noen gang. Når barna velger bort negative sosiale samhandlingsstrategier, blir de også et lett offer, ved at det ikke er et sosialt nettverk som står opp for dem. Kombinerer en stå opp for teorien til bl.a. Ivar Frønes med teorien til Bronfenbrenner om sosiale nettverk, og snur det på hodet. Mangel på nettverk som står opp for en, gjør at barn må lage sine egne beskyttelsesmekanismer, som å ikke vise følelser eller noen andre former for reaksjoner som angrep er beste forsvar. Det er en overlevelsesmekanisme, for som en venninne sier, stort sett alle blir mobbet eller forsøkt mobbet. Det er nettverkenes reaksjoner som avgjør om dette vedvarer eller ikke. Jeg oppdaget allerede da jeg gikk i 2. klasse på barneskolen at jeg gjorde noe som ikke var lovlig. Jeg hadde ikke sjans å holde det inne. Jeg mistet nattesøvn og hadde dårlig samvittighet i mange dager. Ble noen plaget, sa jeg fra. Og jeg oppdaget også at andre barn glemte hva som hadde skjedd før ferien, men på et tidspunkt glemte de ikke lenger, og det var omtrent i 4. klasse. Varslerhevnen varer hele livet. Om det er barneskolen eller i offentlig sektor, er ikke så viktig. Varslerhevnere har misforstått hele greia og definerer andre som onde. Mot onde mennesker er det lov til å gjøre hva som helst. Selv drap har nok forekommet. Men oftest er straffen shoot the messenger, fjern vedkommende fra stillingen, uansett hva en har varslet om. Jeg har varslet om æreskrenkende behandling av psykisk utviklingshemmede. Jeg fikk ikke sparken,
men jeg hadde plutselig ingen venner på arbeidsplassen lenger, fordi det ble definert som at jeg løy. Jeg har varslet om at noen gav familiene sine vaktene. De jobbet så mye at de sov på arbeid, samtidig som mange andre ikke fikk tjene penger. Offentlig sektor må betale overtidsarbeid, noe som strengt tatt er misbruk av fellesskapets midler. Jeg har varslet om at folk ikke var på arbeid, men tok betalt for arbeidet. Jeg har videreformidlet klaget på oss som offentlig instans til min nærmeste leder, og blitt trakassert og sparket av samme leder. Det ble tolket som varsling, samt en paranoia om at jeg var ute etter hennes stilling. Jeg har varslet om en utro tjener i barnevernssystemet. Voksne som handlet alkohol til barn. Hva var responsen? Jeg lyver. Ergo har jeg ingen jobb dagen etterpå. Det er den korte versjonen. Den lange versjonen er at de undersøker saken selv, en form for etterforskning. Tar kontakt med varsleroffere som benekter påstanden. Nå er det relasjonen som avgjør hvem som snakker sant. Den som er nærmest leder i relasjonen er den som blir trodd. De som administrerer dette får mye mindre arbeid. Det er lettest å kvitte seg med den nyeste. Hvordan får de det til? De oppkonstruerer historier. Noe er basert på paranoia, som for eksempel at jeg skal være ute etter deres lederstilling. Det andre er at de skaper en historie som er nær sannheten, men endrer en liten detalj som gjør at de kan konkludere motsatt av intensjonen. Til slutt vil jeg nevne at i barnevernet finnes det historier om folk som skriver falske rapporter. Hvis de ikke gjør det, har de ikke arbeid dagen etter. Med tanke på at Milgram sier at hele 65% ikke har evnen til å si imot lederen. Når vi i tillegg har personlig egnethet med i stillingsannonser, så kan de effektivt luke ut illojale mennesker. Om de bryter loven er ikke så viktig, men gruppeloven er virkelig hellig. Det skaper subkulturer innad i offentlig sektor. De eneste gangene de blir tatt er når de snakker mot lederne. Da kan lederne pushe saken om falske rapporter. Det lederne gjør er å skaffe seg noe på de ansatte. Sier du imot meg, tar jeg deg på dine falske rapporter. Jeg har bedt deg om å skrive. Et helt absurd spørsmål blir jeg nødt til å stille til slutt. Hva om varslerhevn er en automatisert respons på å bli sagt imot? La meg forklare litt nærmere. En ansatt sier imot lederen sin, eller vennen sin, naboen sin, kollegaen sin, osv. Det skal en ikke gjøre. Varslerhevn kan være en melding til barnevernet, samtidig som en styrker eget nettverk. Barnevernet foretok jo omsorgsovertakelse, så jeg hadde jo rett. Jeg har gode vurderingsevner. I den siste tida har Donald Trump sparket alle som var involvert i sakene mot han. I norsk offentlig sektor driver man med det samme, men ikke i samme skala og i mer skjult form. Lojalitet er det viktigste, ikke sak. Ha en paranoid dag.